I dag har vi fått anledning til å gå på hjemmekontoret til forlagssjefen I Lunde Forlag. Espen Ottosen heter han. Og som forlagssjef, Espen, hva din største utfordring? Ja, det så mange utfordringer, synes jeg. Og det noe av det som utfordrende, men også spennende. Det jo det å plukke ut bøker. Jeg må lese ganske mye. Det mange medarbeidere som leser mye, og det å plukke ut bøker jo vanskelig. Og så skal vi jo prøve å selge dem etterpå. Og så skal vi prøve å være synlig med bøkene på stevner og arrangementer og møter og I aviser og gjennom reklame og kataloger. Så det veldig mye forskjellig da, det ligger I det å være forlagssjef, synes jeg. Hva det som gjør at du blir forlagssjef da? Ja, det jo vanskelig for meg å svare på. Jeg ble spurt, men jeg har jobbet I Lunde Forlag noen år før, og så har jeg jobbet lenger på hovedkontoret til Misjonssambandet, og fikk spørsmål om å ta dette som en ekstra jobb, så jeg jobber jo deltid da. Mm. Det sånn forlagsbransjen driver da? Deltid? Eller en kristne, mener jeg? Det vel litt både og, men vi har jo flere, vi har fem ansatte I Lunde, og de fleste jobber I hvert fall mer enn meg, og vi har flere som jobber fullt, så jeg kjenner jo det at jeg bruker litt mindre tid av og til enn jeg skulle ønske jeg kunne. Mm-hmm. Så skal du altså da velge deg en bok. Hva slags bøker liker Lunde aller best å velge? Først og fremst så vil vi jo ha bøker som gode å lese, som det vanskelig å legge fra seg, og så skal det være en tydelig kristen stemme. Det det aller beste. Det hender også vi utgir bøker som gode å lese, viktige verdier, et viktig budskap, uten at vi har en veldig tydelig kristen profil. Men det ideelle for oss, det å ha den boka som vanskelig å legge fra seg, som samtidig har noe godt og kristent å fortelle. Og I år så har vi kanskje en sånn favorittbok for meg, det Chai Ling, en kinesisk dame, som forteller om sin vei til tro. Og det kunne høres litt typisk ut, men når man da I tillegg vet at hun sto I spissen for studentopprøret på den himmelske fredsplass I Kina I 1989, måtte flykte derfra, ble satt på ettersøkliste I Kina, har gjennomgått flere aborter på grunn av Kinas ettbarnspolitikk. Altså kort sagt, hun har en fantastisk interessant historie, og så ender den jo da med en sterk fortelling om møte med Jesus. Mm. Og, men det vel ikke den eneste type bøker de gir ut? De gir ut en del romaner også. Ja, altså vi jo et av de forlagene som tenker at vi skal utgi så godt som alle sjangere. Og I år tror jeg vi har fått det til. Vi har utgitt en diktbok. Vi har utgitt 7-8 romaner. Vi har utgitt et par barnebibler og bøker for barn. Vi har noen ungdomsbøker. Og vi har altså fortellinger fra virkeligheten av ulik type. Og så vi jo også opptatt av misjon I Lunde, eid av misjonssambandene som vi Så vi har også et par bøker med en veldig tydelig misjonsprofil. Mm. Det norske, eller skal vi hente dere mest de fleste bøkene fra utlandet? Ja, nå har jeg ikke telt veldig nøye gjennom akkurat I år. Jeg vil tro det sånn rundt 50-50. Så vi oversetter en del, særlig romaner oversetter vi. Bok om Chai Ling, som jeg nevnte, oversatt. Vi har en danske som har kommet med en bok som jeg veldig glad for at vi fikk ut I. Og vi har en del norske forfattere. Hvordan synes du den kristne bokbransjen klarer å hevde seg, skal vi si, I bransjen totalt sett? Altså, det jo en tøff bransje, og det mange som sliter. De som sliter mest jo bokbutikkene, men også forlagene synes jo det tøft I en tid hvor veldig mye på nett, og hvor e-bok også blir mer og mer vanlig. Jeg tror at de kristne forlagene klarer seg ganske bra, men vi har jo hatt tøffe økonomiske tider også I Lunde, og noen nedskjæringer det nok blitt her og der. Mm. Og hvordan vil formatene se ut I fremtiden da? Nå har vi fortsatt, som vi ser her sånn, skal vi si, bokformatet som vi kjenner det gjennom århundrer, og hvordan ser det ut om 10 år, tror du? Jeg usikker. Jeg tror ikke det blir slutt på denne type bøker. Jeg lurer jo på om det noen boktyper som det kanskje blir mindre og mindre vanlig å selge på papir.
Vi merker oss jo det at formatene er så mange. Lydboka er jo også noe forholdsvis nytt. Det går an å kjøpe lydbok digitalt og bare laste ned. Det har jeg selv gjort med en bok som jeg har på mobiltelefonen. Og så er det altså e-bøker i alskens formater. Og forandringene går jo så fort at hvem vet hva som har skjedd om 10 år. Men det er klart det er utfordrende for oss, for forlagene er liksom veldig vant til å lage papirbøker og trykke. Så du må tenke på en helt ny måte med andre ord? Ja, jeg tror det. Og det er klart at det koster også penger å ordne ting digitalt, sørge for betalingsløsninger på nett, lage litt annerledes nettsider. Og i trange økonomiske tider så kan jo det også være utfordrende rett og slett. Bruke tid på og bruke penger på. Ja, så er det vel, skal vi si, kanskje litt kjent for at kristne sammenheng henger litt etter teknisk. Er det en utfordring? De fleste kristne er kanskje godt voksne folk? Ja, men det kan jo også være en fordel. For vi har nok en lesegruppe som ikke bryr seg i det hele tatt om digitale bøker, og vi har dem i bokhylla. Og det passer jo egentlig også greit det. Så får vi litt ekstra tid til å tenke oss om. Mm. Nå har du vært sjef et par år. Hva er din erfaring så langt, og hvor lenge tenker du da at du kommer til å være sjef? Jeg sa da jeg begynte at det er litt midlertidig. Jeg jobber 40% og har såpass mange baller i lufta at det å ha så mange forskjellige ting å drive med, det er litt utfordrende. Men jeg er veldig glad i bøker. Jeg synes det er utrolig gøy å prøve å få ut god kristenlitteratur til folket. Og jeg ønsker å være med på at vi får kristenlitteratur bredt ut, så ikke dette bare blir for de som er kristne og vil lese kristne bøker og bare det, men også for andre. Så jeg vet ikke hvor lenge det blir, men det blir nok en stund til. Får vi lov til å kikke litt rundt etter nyttår, eller hva er det som er jevning? Ja, det er flere spennende ting. Det er jo litt sånn at vi alltid prøver å få ut ting til rundt 15. november. Det vi ikke rekker til 15. november, det må rett og slett vente, for det å utgi bøker sånn helt opp i jul, det fungerer rett og slett ikke så bra. Så vi har for eksempel en bok som kommer rett over nyttår som heter Sant om samliv. En av de mest spennende og gode samlivsbøker jeg har lest. Veldig sånn åpen og direkte og frimodig, hvor et amerikansk pastorektepar sammen skriver om samliv, om seksualitet, om det å rett og slett være venner som ektefeller. Den kommer vi med om ikke så lenge, når det nye året er i gang. Lykke til med det nye bokåret. Tusen takk for det.